Vi har samspill, vi lager låter, vi jobber i studio, både på campus og her. Vi er nå i Juke Joint Studio. For å utvikle meg selv som musiker, som gitarist, så gå dypere inn i en sjanger som jeg ønsker å vite mer. De som har spilt litt før, men vil bli utviklet seg og bli flinkere. Hvor opp til deg selv det er, da. Hvordan du har lyst til å utvikle deg, og hvor langt du har lyst til å komme, det er opp til deg. Well, the dream.